10. november 1824. Så glad og fornøyet som i aften har jeg ikke nylig vært. I morgen skal jeg for første gang etter min fraværelse til det kjære Bjerke, hvor jeg venter meg salige gleder. Min hele sjel er fylt med ømhet for disse dyrebare og oppløfter mine tanker til høye følelser. Dette er en kvinne som elsker kvinner. Det var en ren tilfeldighet at jeg fant dagbøkene etter Petronelle Nilsen. Jeg skulle skrive en artikkel om faren, som var lensmann i Ringstaker. Og så hadde jeg fått et tips om at det lå materiale på Nasjonalbiblioteket. Jeg satte meg til å se over dette stoffet, og der fant jeg også Petronelle Nilsens, altså datteras, dagbøker. Og det var en stor overraskelse, det jeg der fant. Det var noe spesielt allerede fra første dagboksblad. Petronelle skriver en dagbok for sitt hjerte, og hun skriver om hvor betatt hun er av unge kvinner. Jeg ble jo da veldig nysgjerrig på denne livsskjebnen. Nå er vi på Røyne i Lillehammer kommune, og vi er i storstua hvor bildene etter Petronelle Nilsen henger, sammen med bilder av hennes far, Ole Nilsen. Ole Nilsen, han var lensmann i Ringsaker, men han var også kunstner. Han malte mye portretter, mens Petronelle malte mye landskapsbilder. Jeg har i dag igjenskuet mine uforlignelige B og S. Gud lønne dem for alle de timer de forsøter meg. S var meg så elskverdig at mitt hjerte ennå synes i flammer som en elskers. Nå snakker vi om en periode på slutten av 1820-tallet. Det er veldig sjeldent å finne slike åpenhjertige skildringer av likekjønnede forhold mellom kvinner fra denne perioden. Men hun setter ikke spesielt ord på hva dette her er. Og det var det vel heller ikke noe ord for i språket på det tidspunktet. Nei, jeg mangler ord til i aften. Blide tårer er min trøst, som siger langt, langt mer enn ord. Dette er ulykkelig kjærlighet også. Det har vært gjengjeldt, helt sikkert. Men samtidig så gifter jo disse jentene seg. Dagbøkene flommer over av tårer. Petronelle hadde to store mål i livet. Hun ville bort og få sitt eget hjem, og hun ville ha en kjær venninnes selskap for resten av livet. Hun visste bestemt at hun ikke ville gifte seg med noen mann. Så slutter hun å skrive dagbok i 1830. Og hun er da tydeligvis litt i ulage mentalt. 2. januar 1828. En tung dag er da Gud være lovet til ende. Min evig elskede Severine har nu sagt oss farvel, og har nu begynt på en alvorligere livets bane. Lev da vel, evig elskede Severine, og en sørgelig tomhet hersker i min sjel. Vi vet ikke akkurat hva som skjedde rett etter 1830, men i 1834 så finner jeg henne i Kristiania. Da bor hun i Pilstredet sammen med en kvinne som heter Dorothea Brettmann, og som er registrert som pike hos jomfru Petronelle Nilsen. Petronelle malte mye landskapsbilder. Et av bildene hennes var helt spesielt. Det er dette her. Og bakpå dette så står det til Dorothea Brettmann. Dette bildet er altså dedikert til Dorothea, som var Petronelles store kjærlighet. Hun får absolutt en orden på livet, og hun blir, tror jeg, et lykkelig menneske.
all denne melankolien fra ungdommen, den forsvinner. Det viktige, det er nok samlivet med Dorthea. Det har Petronelle skrevet om i reiseskildringer senere i livet, som hun skriver om at ja, vi deler ved og vel, og så lenge jeg har min Dorthea, så kan alt gå fint for meg her i livet.